låter, og dagen etter lå de som nummer 1, 2 og 3 på den tyske iTunes-lista. Men det slett ikke alltid noen fordel av vår favoritt. Det fikk svenskene erfare da de røk ut av konkurransen på torsdag. Gjør dere klare for Lena og Satellite. Spanias ekstra framføring på grunn av at en I overkant PR-kott kar kom seg opp på scenen. Dere kan sjekke NRK.no der for utviklingen I akkurat det tilfellet. Portugal det landet som har deltatt flest ganger uten å vinne. Hele 43 ganger hvis jeg ikke roter.